Ja, Daniel, da er det klart at du er Rosenborg-spiller fra 1. januar. Hvordan føles det, synes du? Nei, det er jo kjempestort, og jeg gleder meg utrolig mye. Og det er jo en drøm som går i oppfyllelse. Du er 18 år og beskrives som et stort talent av mange. Hvordan vil du selv si at du er som fotballspiller? Nei, jeg er teknisk og kreativ kanskje, som er mine forsøk, så... Rolig med ball. Enkelte sammenligner litt med Runar Berg. Det er jo en spiller du kjenner godt. Er du enig i den sammenligningen? Det er jo selvfølgelig artig å bli sammenlignet med en såpass stor spiller, så tar det positivt til meg. Og så får vi håpe at det er noen av de samme kvalitetene. Nå skal du bli Rosenborg-spiller fra 1. januar, men først skal du gjøre ferdig tida frem til da i Bodø-Glimt. Hvordan blir det å gå et halvår på oppsigelse i Bodø da? Nei, jeg ser frem til det og kommer til å ha fullt fokus på Glimt og gjøre mitt for at vi klarer å rykke opp, og jeg gleder meg kjempemasse. Du kjenner jo blant annet Jonas Svensson og Fredrik Midtsjø i Rosenborg fra før, mange unge gutter på vei fremover. Hvordan er dine egne ambisjoner når du nå skal spille i Rosenborg fra neste år? Nei, jeg håper jo at jeg kan bidra, og kanskje eventuelt at jeg har klart å spille meg til en plass, så får vi se hvor langt det går. Så det er ikke større ambisjoner enn som så foreløpig? Nei, jeg får ta det litt så det kommer. Se når jeg kommer meg nedover og sånn, så får vi ta det derifra. Det har vært snakket om flere klubber har vært interessert i det. Hvorfor, kan du si til slutt, hvorfor valgte du selv å gå til Rosenborg? Det var ganske lett valg da. Det er jo stor klubb og har en krets med folk der. Og... Så det var lett valg. Ok, velkommen neste år da, Daniel. Takk for det.